Vi står her nå utenfor Naturhistorisk museum i Bergen. Det er nemlig godt rykte her at dyrene der inne er spesielt opptatt av sommerleskampanjen i år. Men jeg vet ikke akkurat hvilke dyr det er, så jeg skal ta en liten titt inn. Unnskyld, har du hørt om sommerles? Unnskyld, har du hørt om sommerles? Har du hørt om sommerles? Unnskyld, har du hørt om sommerles? Unnskyld! Er du en lesehest? Er du en leseløve? Er du helt dum, eller? Ser du ikke at jeg er en tiger? Har du hørt om sommerleskampanjen? Sommerleskampanjen? Selvfølgelig har jeg hørt om det! Det er jo kjempegøy! Det er jo noe alle barna leser hele sommeren med massevis av bøker, og det er premier og poeng og alt mulig! Premie? Hørte jeg premie? Jeg elsker premier! Ja, med en gang man har lest seg opp til level 10, kan man hente sin første premie på biblioteket. Og så kan man hente flere premier etter hvert som man har lest mer. Dødskult! Hvor kan vi melde oss på? Du melder deg på www.sommerles.no. Og der kan man også sanke flere poeng hvis man leser sommerlesfortellingen. Men jeg kan ikke lese! Det gjør ingenting! Nei, for lydbøker og det å bli lest høyt for, det gjelder også. Ja! Sommerles! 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 Ja, nå ble de så begeistret der inne at jeg hadde ikke hjerte til å fortelle dem at det er jo barn som skal være med på sommerleskampanjen! Meld dere på!